denne uka på Daily Vlogs vi har vi fargeuke, som er helt sikkert på den mørke. Og til forrige uka spilte jeg fargen gul, så let's go! Ukens video fra meg. Hvis du liker den, så kan du gi inn en thumbs up, så snakkes vi neste tida. Ha det bra!